Slik lyder Herrens ord. Kjære troende, jeg er ikke fanatisk i så henseende, men jeg liker å ha en viss kontroll over det som skjer med meg og rundt meg. Men lenge før jeg rakk å komme med en eneste restriksjon, var feiringen av min 70-årsdag hjemme, hadde både den ene og den andre planlagt festlige markeringer. Rent bortsett fra slik det resulterer i attacker av hjelpeløs sjenanse, står jeg her og tenker at dette blir langt mer enn jeg fortjener. Og så er jeg noe beveget og takknemlig. La meg først minne meg selv og dere alle på hvorfor vi er i kirken i dag, i hvert fall ut fra kirkens liturgi. Vi feirer en minnedag til ære for Marias hellige navn. Noen vil kanskje tenke at det er temmelig betydningsløst, men det er det altså ikke. De fleste av oss gleder oss over å møte andre som heter det samme som vi. Vi føler en form for fellesskap med dem. I den nærårige forsikret man seg om at man var verdig til å uttale en persons navn før man gjorde det. Fromme jøder har aldri tillatt seg å uttale Guds navn på hebraisk. Monsignor Torbjørn Olsen skriver i sin fremragende samling av marianske prekener: ved å ta i bruk Marias navn har vi valgt å satse på å få del i denne velsignelse som ble henne til. Derfor feirer vi en velsignet nærhet til henne i dag. Den 12. september 1683 var Wien og Kloster Neuburg beleiret av ca. 150 000 osmanske soldater. Noen angir tallet til 500 000, den første med et sted imellom. Det avgjørende slag var forestående. Østerrikerne var svekket av langvarig beleiring. Pave Innocens den 11. oppfordret dem til å påkalle Marias navn og hennes forbønn, og det gjorde de med et fortvilet håp. Den samme dag kommer den polske kongen Jan den 3. Sobieski Wien til unnsetning med 18 000 veltrenede menn. Og så ble Wien reddet fra Konstantinopels skjebne nettopp under påkallelse av Marias hellige navn. Når man blir 70 år eller mindre, barmhjertig sagt, har nådd støvets alder, er det naturlig å sette opp et lite livsregnskap. Det meste av dette bør skje i lønnkammeret, men et lite innsyn skal jeg gi. Jeg er takknemlig
for mitt liv. For å si det forsiktig, det har ikke vært kjedelig. Og det er høyst usannsynlig at det kommer til å bli. Jeg ble født inn i en familie av gode mennesker. Jeg har alltid hatt gode forbilder i min nærhet. Jeg har hatt gode mennesker å samarbeide med. Dette er lite økumenisk, men det kommer. Det beste som er skjedd meg, er at jeg ved den hellige ånds inngripen ble katolikk. Jeg fikk før det gode år som student i Oslo, og jeg hadde en harmonisk oppvekst i den norske kirken, som jeg er svært glad for. Senere studerte jeg blant jesuitene i London, hvor jeg husker med stor glede. Likeledes gleder jeg meg over å tenke tilbake på min tid som ung prest og min tid i kloster. Det var altså ikke jeg som ville bli biskop. Det var mektigere viljer enn min som avgjorde den saken. Når det er sagt, og jeg legger til at et mer interessant biskopelig liv enn mitt, her i Oslo, knapt kan tenkes. Her er det pinse hver dag, hele året. Alle tungemål og folk er her. I denne kirken kommer den universelle kirken naturlig sammen for å be og feire sakramenten. For en skatt. Mest av alt takker jeg Gud som har gitt meg rikere enn jeg har forstått å be. Et tilbakeblikk skjer i nuet. Og nu er det eneste vi kan gjøre noe med. Med den visdom vi må ha samlet og andre menneskers erfaringer. La oss tenke over med vår samvittighet og veilede til bønn over hva vi kan gjøre nå og i den nære fremtid for å gjøre verden til et bedre sted, for å gjøre kirken bedre, for å styrke kjærligheten mellom Guds barn. Noen har stilt et svært taktfullt og forsiktig spørsmål om jeg nå kan bli pensjonist og ta livet med ro. Biskopers pensjonsalder er 75 år, og jeg møter i utgangspunktet ingen forståelse hos den apostoliske nuntius eller i dikasteriet for biskoper om jeg ber om å tre tilbake før det. Men som en vittig sjel har sagt, jeg ønsker ikke å gå rett fra skrivebordet til kirkegården. Jeg har til hensikt å høre på legens råd, og jeg ber allerede for den som skal overta, hvem det så måtte bli, men Gud vet. Så en hjertelig takk til dere alle. Dere har vært tålmodige med meg, og jeg har merket styrken av deres form. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. La oss be. Herre, la oss oppnå din velsignelsesnåd på formen av Guds mor Maria, slik at vi som feirer denne særfulle natt må oppnå hennes hjelp i avløp. Ved Kristus vår Herre. Father, Lord, Son, and Holy Spirit.
Amen.